Hei, nå er vi i Oslo og Akershus på høyskolen. Har vært innom klassebesøk. I går gjorde vi det samme i Østfold. Og nå er vi endelig i Oslo. Mm. Her så har vi blitt veldig godt mottatt. Vi har allerede vært inne i klasserommene, og der virker det som det er faktisk noen veldig mange, engasjerte studenter. Ja. Og vi håper vi får opp imot kanskje 20-25 på seminaret, så det lover bra. Mm. Vi er positive i dag. Ja, vi er veldig positive, og ja, det er kjempedeilig å se at det er så mange bioingeniørstudenter som er der ute. Mm. I dag har vi også hatt Lasse Bjerke, som er studentleder for NITO studentene, med oss på stand og på skolen. Det er ganske kjekt. Vibeke Furuli fra Bioingeniørfaglig institutt har også vært med. Og så har vi fått god hjelp av lokallaget her på ved NITO-studentene. Vi har stand da, for dere som er her i Oslo, så har vi stand på HiOA, rett ut forbi L120 på P50. Så er jeg rett nå? Jeg har ikke peiling på meg heller. og der vil vi stå hele dagen. Vi har, vi har faktisk snakket med noen av noen bioingeniørstudenter allerede. De gikk i andre klasse. Det er faktisk fire gutter. Ja. Og der tok de opp saken for at de har 2 måneders praksis. Og for oss er det ganske utrolig. Ja, det er en ganske lang periode hvor de har sammenhengende praksis. Mm. Noe som i hvert fall jeg kunne ønske at jeg hadde. For da får man jo kommet inn i arbeidsmiljøet på en ordentlig måte. Og overgangen til en sommerjobb blir kanskje litt enklere. Hvis mye lettere, i hvert fall i Oslo. Hvis man har fått mye praksis, og man har fått fått vært en stund på samme studie, vært en stund på samme sted. Hva er det vi forventer til seminaret? Ja, vi håper at det kommer mange, og at alle er like engasjerte, og har lyst til å diskutere og fortelle oss hva de mener om studiestedet sitt. Da. Mm. Problemet vårt er jo at vi er 2 studenter nå, fra Østfold og Trondheim, og her er det vi kommer med våre egne meninger. Men vi vil gjerne, vi har jo en såpass sterk stemme nå i NITO-studentene, at vi vil gjerne få andre sin stemme som vi kan spre videre da. For vi kan ikke snakke for alle hvis ikke vi har vært på alle studiestedene. Vi vil gjerne høre hvordan det er hos dere. Har dere noen klager, så kom til oss, så skal vi se om dette er noe som kan forbedres, hvordan vi har det på vårt studiested. Kanskje det er flere som sliter med akkurat samme, sånn at man kan se om det kanskje har blitt gjort på andre studiesteder, hvordan de har gjort det. Det kan man på en måte i NITO-studentene, og det er jo derfor vi ønsker å ha det seminaret med studentene i kveld. Så, vi skal faktisk tenke å ta en liten kaffe eller øl etter seminaret, for de som vil være med. Vi reiser jo til Kristiansand i kveld. Vi har kommet til å blogge senere om hvordan det går, hvordan det gikk på seminaret her i HiOA i Oslo. Så, ja. Send oss en liten melding på kommentarer på bloggen, så kanskje vi kan finne på noe. Vi holder oss oppdatert, som dere sikkert har fått med dere. Og vi gleder oss veldig til å dra til Kristiansand i morgen. Eller vi reiser jo i kveld, men vi gleder oss til å møte. Komme på enda en skole. Så nå er vi på den andre skolen av 5 studiesteder.